Jeg har ikke noe med det. Dansk radio, du har med lerker, lerker, måger for fjor, mågekoloni, fuglesang, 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 bokfinker, ja, ja fint. Det jeg som har de fuglige... Det eneste de har gjort på sånn, da. Ja, ja men du har hatt pressekonferanse i dag, og da snakker vi ikke bare om det, vi snakker om Herodes Falsk ja. og Tom Mathisen. Det det, vet du. Primavera. Ja. Men det var vel ingen av dere til som hadde vært så popstjerne som dere ble i den Primavera-tida? Det var sjokk det, vet du. Det var vel... Vi holdt på med våre ting, og så ble det litt sånn nullpoeng i Grand Prix og sånn, så da ble jo liksom et eller annet en av de navnene sånn plutselig veldig kjent da. Ja. Og da hadde vi dette Primavera-konseptet sånn... Var det før eller etter nullpoengeren? Ja, vi, første Prima var i 77, så det var liksom året før vi hadde holdt på og surret litt grann sånn et års tid. Ja. Og så var vi i gang med å lave den Brakara-plata. Ja. Når Mil etter Mil kom og fikk, eller fikk, du kan jo ikke få ikke noe, så, men altså, ikke mottok poeng. Hvor lang tid tok det med det avstengen at du skjønte at hvis du får null poeng, at dette her kan brukes til noe positivt? Når journalister og sånn sto en halvtime og sånn og tok bilder av Falsk og meg, i stedet for å ta bilder av de som var, da skjønte jeg at det et eller annet kanskje kunne brukes til noe, men jeg visste ikke helt hva det var. Ja, fint, Kalvik opplevde det samme. Han skjønte ikke det, jeg tok det like godt av. Nei, han gikk ikke ned på den pressekonferansen. Nei, gjorde det ikke. Det er jo sprøt til deg, altså. Og så husker jeg dere hadde en pressekonferanse, ja, nå husker jeg ting her, ja. Hvor dere lå i en seng på et hotellrom. Hvem var det igjen? Det var du og... Det var vel... det var Teigens Tivoli, det. Ja, men det ikke så mange år siden. Nei, jo, det var 77, det var liksom det første vi hadde egentlig, det. Og så kom Primavera. Ja, riktig. Disse sketsjene som... Ja, men da er jeg altså, for noen år tilbake, dette her ikke så mange år, nei, jeg var da, der for NRK. Ja, men da var det Falsk og Mathisen. Og det sånn var ikke det, deg, ja. Nei, det var ikke jeg med. Nei, da husker jeg rett feil, for ja. Dem også lå i en hotellseng. Ja, ja. Ja, for de holdt på noe greie, for at dere tre splittet, de to fortsatte sammen, ja, ja. Og du og Herodes hadde en krangel. Ja, ja. Ja, og i dag har dere hatt pressekonferanse, og hatt litt løyere spas med det, forstår jeg. Ja, for da har vi sittet inne i disse sekkene da, tre grønne sekker, ja. Og spilt og sunget for pressen inn i de, og så... Dere spilte inne der også? Ja, da, vi sang og spilte. Ja, men er det John Lennons baggism? Ja, det er vel det er Falsk som har regien på Primavera, vet du. Ja. Det er hans greie, det. Ja. Jeg synes det er veldig kjempegøy å være med på det der. Også, men det egentlig kommer er jo det at det Falsk og jeg, vi er liksom ikke helt på talfot, vet du, sånn at han vil ikke være på samme scene som meg. Nei, det var reelt for noen år tilbake, var ja. Ikke det? Og nå har vi kommet så nær hverandre da, at vi i hvert fall kan være på scenen, men han har ikke lyst til å bli sett på scenen sammen med meg. Og derfor satt vi disse sekkene. Men altså, hva var det som gjorde at dere ble så uvenner da? Nei, det er jo Tom Mathisen som egentlig har hele den greia der, vet du. Det er han som satte i gang? Ja, han satte i gang det der. Men jeg vil helst ikke snakke så mye om det da, for at de er hyggelige, sånn helt på bunn så er både Tom og Falsk veldig hyggelige mennesker da. Ja. Og jeg også, ja. Faktisk. Ja. Jeg er vel kanskje den hyggeligste, men ja, de av oss tre da.